Velkommen til mannegruppa Ottar podcast. I dag så har vi faktisk for en gang skyld fått med oss nok en kvinnelig gjest. Ja. Denne gangen så det Alexia Bovim som har kommet og vært en time og snakket med oss på podcasten vår. Ja, hun var ganske ekte. Hun var veldig ekte, og det kanskje en av de mest flytende pratene om veldig mange spennende temaer på en gang som vi har hatt. Ja. Så denne her, det en juicy episode, vil du ikke si det? Ja, jeg vil si det. Hun har mye på hjertet. Hun var kul. Ja. Hun jo i bunn og grunn en forfatter, og hun har tre bøker bak seg. Hun har en debutroman som ble slippet i 2008, som heter Frognerfitter, og den ble oppfylt av nok en roman i 2010 som heter MILF. Yes. Og siste boka hennes, den heter Gold Digger, og det en roman fra 2012. Ja. Og hun nevner faktisk i podcasten at den en historie som inspirert fra en fest hun hadde med Aksel Hennie, faktisk. Ja. Så ja, og jeg fikk liksom inntrykk av at det kanskje var basert litt på en sann historie, gjorde ikke du? Jo, den tatt ut fra en sann historie, ja, fikk jeg følelsen av, og så dratt den videre. Så, ja. Det helt konge. Helt klart, og det er mye hun har drivet med. Hun også aktuell i et TV-program, ja, som kommer på TV3 den 12. juni klokka 10. Yes. Den yes. finner du også selvfølgelig på Viafree. Så det er mye spennende prosjekter hun har i vinden. Ja, hun skjer ting rundt akkurat nå, så det jo kult at hun kom hit og gadde ta og prate med oss da. Ja, og hun var jo like excited for å snakke med oss som vi var for å ha hun som gjest. Ja. Og det alltid gøy når folk setter pris på å bli bedt på podcasten. Ja. Etter at vi så reklamen om hennes program på TV, så var det ikke noe tvil, hun måtte inn på podcasten. Yes. Hun kom, dette vår første feminist også ever. Yes. Så det blir spennende, dere får høre praten nå, men litt grann om spørsmålet. Sponsorene våre først. Vi sponset av Drøbak Parkettslipperi. Du riper, vi sliper. Du finner dem på Facebook, og du finner dem på Google. Vi også sponset av advokatfirma Høyvang i Sandefjord. Jei. Der det bare å ringe hvis du skulle få noen problemer. Mm. Og så det sånn at vi søker flere sponsorer, fordi det vi trenger å oppgradere litt utstyr. Ja, det kostbart å drive podcast. Ja. Utstyret koster. Det ikke det at vi trenger penger, men det noen som har for eksempel noe utstyr den kan spåse oss med? Ja. Så er det ikke akkurat penger vi søker etter, det utstyret egentlig vi søker etter. Så hvis noen har et eller annet de kan hjelpe å spåse oss med, ja, ta kontakt med meg eller Aron på mannegruppa Ottar, og vi kan lage en god deal akkurat ut juni nå, så vil dere få to episoder i prisen A1. Nei, da kjører vi i gang. Yay. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. Velkommen til mannegruppa Ottar podcast. Hvem har Aron alltid drømt om å ta? I dag så har vi med oss Alexia Bovim. Mm-hmm. Velkommen til podcasten, Alexia. Tusen takk. Jeg har googlet litt på deg. Jeg må innrømme det. Og jeg finner jo veldig mye snacksy greier. Jaha, gjør du det? Ja. Ja, for at du vel kanskje mest kjent for å være forfatter. Ja, det begynte jo vel i utgangspunkt. Nei, før det så var jeg notorisk på Frogner bare for å være drita. Ja, så du var kjendis på Frogner for å være drita. Ja. Ja, det høres litt ut som vår forrige gjest som var her før deg, Sverre Goldenheim, han var vel også det. Ja, Sverre kjenner jeg. Ja, han har vel også vært kjent for å være drita noen år. Ja, men jeg var ikke på den greia. Jeg var nok, han var mer champagne. Jeg drakk bare knallhår øl bare på Tiffany. Ja. Så der går jeg fremdeles. Jeg går bare på ett sted. Det høres ut som meg i fylla, det. Ja. Det er bare øl. Tiffany, da ble jo han der Hallik Frank skutt også, da. Nei, det var nok heller omvendt. Altså, Hallik Frank skjøt, og det kaller vi... Nei, så var det. Hallik Frank skjøt. Ja, det kaller vi Oddvar Brå-momentet på Frogner. Hvor var du når Hallik Frank skjøt Espen Lie foran baronesse Lytken?
Og, hvor var du den da, Alexia? Jeg var der selvfølgelig. Ja, du var der, det var det du rådde frem til. Ja, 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 selvfølgelig var jeg der. Ja. Nei, det var dramatisk, det. Hallik Frank kom på. Anna og Espen satt der, og så kom han Frank, og så, så skjøt han Espen, og så stakk han. Også, men I dag så Hallik Frank og jeg forfattere begge to. Ja, han blitt forfattere. Ja, ja, men han medlem av forfatterforeningen, det ikke jeg, da, men jeg har ikke prøvd å bli det, men jeg forfatter, det jeg. Han må vi jo ta inn her, vi også. Vi må få nummeret av deg etterpå, tror jeg. Vi må jo ha en han også. Vi må jo ha Halliker og her. Han har hans versjon av saken. Ja, ja da, nei, da var det er bare pent å si om han også. Var det en skikkelig blodig affære når Espen ble skutt? Eller? Nei, for sånn, det gikk ganske pent og begynte litt for... Men det var liksom sånn... Hva skal jeg si? Ja, det, på Frogner, vi var liksom vant at det skjedde så mye rart. Ja, det var mye mer rakka før de der idiotiske bloggerne kom. Ja, for nå det, vi var jo på Frogner i sted, jeg og Aron nå, for å kjøpe oss en smoothie. Det ikke så maskulint å si, men det skjedde. Og da var det vi to i køen. Vi ser jo ut som vi har slippet rett ut fra fengsel akkurat nå. Det ser jo så kjekke ut da. Mange, de på Tiffany, de ser som sånn, ja, slitne versjoner av dere. Ja. Det var veldig mye blonde jenter der som hadde sparklet seg ordentlig. Men de ikke, det innflyttere, det. Ja. Hvor det? Hvor det man skal hvor man skal gå når man skal träffa ett ordentligt kvinnfolk I stället för att möta dem I smoothie kön. På Frogner? Ja. Fan, det finner du inte längre. Det gör du inte. Du finner dem på Tiffany, det är eneste som är alltså finansfruefritt och sån där Bertefritt där hvor jag går. Ja. Där hvor Hallik Frank blev skutt. Och där sitter de alltså Du forlot samtalen av krangelen de hadde for 11 år siden, så kommer du tilbake, så det faen meg det samme, men det driter jeg I, for det I hvert fall heldigvis noe trøkk der. Og så, men nå de veldig bekymret for hvordan de skal klare enkerte som har mistet bena sine, da. Hvordan de skal hinke seg ned og få kjøpt seg øl og sånn. Så vi sitter og finner ut sånn der problematikken. Nei, men det veldig digg, så slipper jeg altså, disse kjæringene på Belgien og Moi og sånn. Og det jo det feteste hjørnet på Frogner, Og det jo ordentlig Frogner-adel og arvinger jeg sitter med. Og det jo de mest neppe folka. Det jo sønnen, altså barn av kjente, veldig rike folk som har gått litt gærent I livet, de fleste av dem. Har masse rare historier og sånne ting. Og det de mest ærlige og kule folka jeg vet om, og som har sittet inne de fleste av dem også, de jo jævlig gode storytellere. Ja, det kan jeg tenke meg. Så derfor har du dødsfettene her der, og så det ordentlige menn, sånn som dere, de gentlemen. Ja, det viktig det da. Ja, dere nok streitere, tror jeg. Vi nok streitere enn vi ser ut som. Ja, dere jo mye streitere, dere ser på kroppene deres, ja. Veldig fin forresten. Takk for det, takk for det. Men når vi snakker om Frogner og sånt nå, jeg ser jo det at din debutbok, Frognerfitter, den ga jo du ut I 2008. Fortell litt hva den handler om. Jeg har ikke fått lest den enda, dessverre. Frognerfitter en hedersbetegnelse. Den gikk på regler. Gi alltid en mann komplimenter, betal for ølene hans og... Altså ligger man og så betaler for ølen etterpå og sånn. Det var Frognerfitter, og det var venninnen min og jeg. Og så alle trodde at det var sånn, fy faen, du var bra, du tar for det, Frognerfitten. Og så sier jeg, men Frognerfitter, det jo vi som ordentlige damer som fra Frogner. Mm. Vi liker jo ikke dette her med fasadepisse og all den driten der. Så det handler om to venninner som sammen hele livet og som lever rocka. Og så får de barn, og så fortsetter de å nene og leve med rocka enn andre, og I stedet for, som Ingvar Ambjørnsen skrev til meg, for folk ble så forbanna på meg, og så sier han, men faen heller da, dere hadde jo barnevakt når dere var på kjør jo, og så sa han, men fy faen av jenter, hvor mye øl dere drakk da? Så han var mest imponert over at det var en kvinnelig forfatter fra Frogner som drakk øl. Ja, det jo jævlig bra barn. Nei, jeg drikker bare øl, vin, det homo. Ja, jeg tør nesten ikke å si det, men jeg faktisk enig I det. Altså. Jeg hater, jeg synes vin, og det oppblåst, og blir sånn der, jeg lukter vondt, og det veldig, veldig, veldig usexy. Ja. Jeg klarer ikke sprit, så, eller spritsmaken, da, selve vodkaen og sånne ting. Så jeg må ha det oppe I en strawberry daiquiri hvis jeg først skal drikke det, hvis ikke så det øl. Det ja, men altså, den kjøper jeg, den jeg helt enig I. Jeg klarer sprit, men problemet med det at jeg alltid våkner opp dagen etter, vet ikke hvor jeg vet Nei. Ikke hva som skjedde, kontoen tom, så okay, det bare å slutte med. Da skal du prøve Ambien, det som hun Roxanne Barr, hun komiker nå, for hun plutselig ble litt rasist da, ja. Så ble tatt av, så Ambien,
Det er sexdope nummer en da. Det er noe som heter still nok. Det er vanlig sovepille, innsovningspille. Når du tar den, og så våkner du dagen etterpå, da har du gjort de mest syke tingene. Men det som mest verre, bare si det, det jeg ikke noe gærent med han jeg har aldri vært på noen rehab eller noe sånt. Nei. Det veldig, så for meg så sluttet jeg bare å drikke fordi jeg ble feit av det. Ja. Og det ser damen blir det, og så blir de så bittre av det også, så fant jeg at, for jeg likte jo, det var ikke noe hemmelighet at dette er meg mye rart, men jeg gjør ikke ting som ulovlig, fordi jeg fikk barn, så du må passe det, og så jeg forfengelig, jeg har ikke tenkt å se ut som så jævla sliten ut, så jeg drikker ikke nå, Nei. Noe særlig, men når jeg drikker så drikker jeg noe helt for jævlig. Det samme som meg da, da tar jeg liksom, ja. Men det skjer 3 ganger i året da. Ja, det det her så, også. Ja, og da det så flaut at det går et halvt år til neste gang. Jævlig, det helt jævlig. Jeg kan ikke drikke, for jeg blir så dårlig at jeg fungerer ja, ikke flere dager etterpå. Nei, men det det som også, jeg synes ikke det gøy lenger. Nei, og det blir jo liksom litt verre å hente seg inn for hvert år også. Det blir noe helt for jævlig, og så det litt sånn, altså, når du har driter deg ut, liksom, jeg har gått på Eldenfesten da, en gang i året så ble jeg invitert på fest, og så var jeg edru de fleste festene, og så tok jeg en sånn Ambien, og så drakk jeg noe øl, og så husker jeg bare at Aqualene palmet meg ut, fordi hun mente jeg prøvde å sjekke opp mannen henne, så sa jeg, tok håret mitt fyr, og så bare, aldri blitt palmet ut av den festen og sånn, og det som var bare etterpå var at jeg gidder ikke si hvem som skrev en sang til meg, men den kom på dansk da, for å si det sånn, etter den festen, så med litt inntrykk gjør jeg nok. Ja, du må jo ha gjort det da. Ja, mannen hennes var der da. Ja, sånn. Åja, så det, du gjorde ja, inntrykk på begge to, kanskje? Vet du hva? Det et jævlig ordentlig par, så det sagt. Ja, det med en gang, det dødskule mennesker. Ja. Det hørtes ut som en kul fest da. Ja, det var, ja men jeg synes at Lene trengte jo ikke perle meg, men nå, det som da, jeg har jo Kasper og Frank Klom tatovert i nakken, ja. Det jo idolene mine. Ja. Og nå jo Lene med i Klom da, så nå liksom ringen sluttet, føler jeg det, at, så det passer jo jævlig bra da. Dette liksom... Du snakker om serien Klom. Ja, det den eneste... Og filmene kanskje, for de har vel lagt i hvert fall en film, det vel to? Kanskje to som har kommet. Men da jeg så dem, så tenkte jeg, endelig, så det noen som skjønner meg, og det for de damer og meg, jeg liker ikke hvordan de skriver, jeg liker ikke hvordan filmer de lager, jeg liker ikke hvordan bøker, altså jeg liker ikke hvordan de vil ha meg, og det derfor nå, for som du nevner, så for 10 år siden så skrev jeg i Frankfurter, ikke sant? Og da var det greit nok det jeg gjorde, og så har jeg blitt 10 år eldre, men bare fysisk, mens de andre kjæringene har jo de som safe har forlagene, de har også blitt 10 år eldre, eller nå safer de. Og nå har feminismen, mener jeg, gått så gærent av sted, og dette med at vi ikke kan si en dritt med MeToo og sånn, at jeg kommer til å slite noe jævlig med å få gitt ut bok. Ja. Hvis ikke jeg endrer skriveform, og det har jeg ikke tenkt å gjøre på Harry Møkka, det kan de bare drite så langt. Faen i at jeg noen gang kommer til å bli som de kjæringene sier. Og nå jo den tv-serien, ja. Den kommer 12. juni på TV3, Alexia vs. Verden, og da har jeg hatt Nina Grünfeldt som regissør, og vi har kranglet også så jævlig mye. Ja, på TV3 sa du, ikke sant? Ja. Ja, for jeg så reklame for det. Aron også hadde jo sett reklame der, han bare, Alexia må vi ha på. Ja. Og jeg bare, ok, jeg må inn og google her og se, og jo mer jeg googlet, jo mer ble jeg, ja, fy faen, hun må vi ha på, liksom. Ja, det veldig hyggelig da. Ja, nei, men det jo helt magisk da, men du har gitt ut 3 bøker du totalt, har du ikke det? Ja, og så den andre har jeg skrevet, men altså jeg havner jo bare i bråk, ikke sant? Det som jeg sier til Erling Kagge, ja, men for faen, han sa det, kan du prøve ikke å finne på noe nå, eller? Så sier jeg, men bare går det i postkassen, så kommer det en eller annen kjæring, og så blir det noe drit og faenskap med noe misunnelse og sånn. Nå bor jo jeg i et veldig fornemt strøk da, så jeg liksom sånn der sigøyneren i nabolaget. Det jo meg, selv om det jeg som passer på at ikke de kommer og letter disse der dumme finansfruene når de på Norefjell og hvor faen de på Kjemme eller hvor de sitter og tar bilder og viser alle feriene sine. Høres ut som jeg så misunnelig. Det jeg veldig glad for ikke er det. Ja. Men jeg tror av og til de kunne ønske de var meg. Og det kan vel ha noe med at når jeg skilte meg og ble blakk og sånne ting, så slipper jeg i hvert fall å gjemme armene mine med blåverker og blåveiser på skolen der. Men de som, damene som fikk mest bank, det de slemmeste. Selvfølgelig. De slemme mot damer, ass. Ja. Fy faen, så det å skille meg, jeg skilte meg i 2010, da ble jeg frittvilt på Frogner. Han var slem mot deg, eller? Nei, men damene. For da var jeg skummel, da var jeg... Da var du trusjern. Jeg ga ut MILF, og så ga jeg ut Goldiger 2 år etter, og etter det så skjedde det...
det ene etter det andre, så det har også vært grunnen til at jeg har gitt ut bøker de siste årene, fordi det noen fitter, noen ordentlige møkkakjæringer som har ødelagt livet mitt så jævlig ved å gå etter de jeg mest glad I, på noen brutale måter, og det som det ingen I pressen som tar I det. Nei. De vet jævlig godt hvem det som står bak, ja. Og jeg har bevis for det hele pakket. Jeg ikke noen sånn konspirasjonsdame I det hele tatt. Og jeg har sagt det, dere kan ta og si hva faen dere vil om meg, og gjøre hva faen med dere, går det ikke etter barna mine, og det har de gjort. Ja, det jævlig på trynet da. Det helt det på trynet, det har vært helt, men det jeg har sett nå at jeg ser hvem som vennene mine og ikke vennene mine. Og det, for å si det sånn, vi har ikke fått med så mye av det I tv-serien, fordi vi har prøvd å tilpasse det så mye som mulig, men det jo noe som kommer frem der da. Ja, ja det, jeg regner med at personligheten din kommer godt frem I hvert fall. Ja, for å si det sånn, det ikke et vondt ord om tv-serien var I ben, men Nei. Det ikke så veldig mye om... at jeg har noen sykdom hos Nei, legen. Nei, for Ari, han prøvde vel å få serien sin trekt, og han gjorde ikke det, på grunn av at han ikke likte hvordan han ble fremstilt. For å si det sånn da, han fikk seg plutselig en ny kjæreste, mm-hmm. og jeg synes ikke, jeg bare sier, jeg synes serien, jeg vil ikke si noe annet enn jeg synes den var bra og sånne ting, men jeg vil ha mer action. Ja, I din. Ja, og så vil jeg ikke ha det sånn, ja, jeg vil ha det litt mer ekte og sånn, og så kommer selvfølgelig ikke familien min til å synes. Nei. Ikke faen. Men hvordan det, hvis du tar en random episode, hvordan det ser ut fra start til slutt, hva vi kan forvente oss å se? Nei, for å si det sånn, når jeg tar for meg Senterpartiet som jeg hater, og så står jeg også, og han som prøver å være så koselig og morsom, og hei, tar jeg noe gulrøt der, jeg. Så sier jeg bare for eksempel at den der forpurte flåklippa-dialekten din kan du holde I kjeft, eller? For jeg kjøper ikke dritten dere, så dere ga oss kvisling, og dere rett og slett det verste dyrehateren I Norge. Så dere jo sånn der, de faen meg like store nazier som alliansen. Jeg vet ikke hvor mye de har klippet bort akkurat det, men det sånne ting da. Ja. Og så ser du at den varme siden hvor jeg treffer da vakre Ola Elvestuen I Venstre, og så blir jeg Venstre-medlem da. Det jo helt godt. Ja, faen var så kjekk. Ja. Ja, men altså, de er glad I dyr, og så de er liberale. Og så, men det det jeg mener da skjer I verden nå, det at vi feminister og damer, vi mobber, og vi sånne elitekjæringer, vi mobber nå frem en aggresjon som gjør at podcast kommer til å ta noe jævlig av for altså vi som ønsker å benytte oss av ytringsfriheten uten å få noen suttring fra ja, her og der. Men I hvert fall så mener jeg at feministene og sånne ting, vi mobbet, vi fikk Arbeiderpartiet og mobbing, vi fikk Breivik, og I stedet for at den veien har gått nå, at vi har fått... om jeg forsiktig med hva jeg sier, men I stedet for at vi har fått en mer sympati med, altså, han ble så mobbet I pressen, at vi som oppegående vet jo at dette her, det han driver med skal man ikke gjøre, det han gjorde var helt forkastelig, mens alle gærninger ser at de kjenner seg igjen I å bli mobbet, så vi mobbet frem Trump, ja, det og vi får kanskje noen Trump her I Norge, hvis ikke disse feministene, på venstresiden gir seg, og da mener jeg ikke venstresiden sånn, for dette rød feminister. Mm. De grønne liksom litt kulere. Så det. Mm. Ja, ja du engasjert I politikk, du da, regner jeg med, siden du ja. Meldte deg inn I Venstre. På, du ble det da på. Du nå medlem av Venstre. Har du, ja. har du fått prate med Trine Skei Grande? Vet du hva? At det har jeg faktisk ikke gjort, men jeg mener at det hun og han fyren gjorde, det synes jeg så mye tyn som hun fikk, og så har vi, han mobile Arbeiderparti-ordføreren, som hadde med hun unge piken overalt, som Jens Stoltenberg sa var en prakteksemplar av en mann. Arbeiderpartiet jo største pedo. Ja, det var Vågå, det greiene her, sånn. Ja. Det var han pedofile på Vågå. Jeg kan ikke bare hete Arbeiderpedopartiet, for det jo så mye pedoer der at du kan grine. Ja. Men altså, det jo sånn der, han Søviknes fra FRP, han som mangler hake, mener du? Ja, han mangler fortsatt hake. Ja, men han tror jeg driver og ser på sånn hakeimplantat, men bare fortsett. Ja, han hadde også et problem med samme som Trine Skei Grande.
Ja, för han ja. Hade ju då han låg väl med en eller annan 15-åring. Nej, han var 16 var han. Ja, men det var alkohol inne I bilden då. Då var det begge liksom var greit. Eller sånt, ja. Og da blir det feil liksom. Men jag tror ju han som låg med Grande Skeie också säkert må ha varit ganska full. Tror nei, du det? Nej. Men slem nå. Der må jeg støtte Anne-Kat. Herland som sier at her det faktisk ikke Ola Borten Moe som har problemet, for det han som har servert alkohol til en som 18 år. Ja. På sin test. Ja, men det helt, helt riktig. Men ja. Det jeg sier også at en gutt og en mann, altså, herregud, altså, jeg har jo gjort mye rart. Hadde jeg vært 17, så hadde jeg lett purt en på 36. Ja, ikke sant? Men jeg tror ikke jeg hadde tatt Trine Grande. Nei, det hadde jeg ikke. Nei, men kanskje, var fin. Men bedre var ikke noe vondt ord. Men, hun har masse charm, og jeg synes hun mye mer delikat enn mange av de andre fyller damene I norsk politikk, det mener jeg. Du mener Erna? Nei, jeg sa ikke det da. Nei, vet du hva, for å si det sånn, jeg liker Skei Grande fordi hun den hun Altså hun, ja, men altså det jeg mener I hvert fall at han Terje Søviknes, han første var han til forhold den gangen, og hun på 16, hun, jeg mener at det blir feil med en voksen mann som går på en ung jente, I forhold til en gutt som da, Han skjønner at jeg har forpurt en dame, og dette her kan være gøy, men jeg synes hun har fått utrolig mye tyn, Trine Skei Grande, og jeg synes, og vekten og sånn, når vi ser på disse her motbydelige, stygge, og det så mange homser I politikk-Norge og finans-Norge som puler sammen også, alle vet det, men ingen tør å si det, ja. Og nå har det akkurat blitt, by the way, så har det vært nå en avduking av en kjempestor buttplug, og det ingen som ser Jo, ironien I hvilket lag det som har kjøpt den inn og avdekker den, så det bare jeg som gjør det. Nå prøvde jeg å kalle nesten folk for bygdeballer, da, men det fikk jeg ikke lov til. Jeg så den der julenissen som satt opp, men hvem partier som står bak seg? Nei, jeg tenkte ikke med parti, jeg tenkte på hvilken fil man kjører I, for jeg så Johan Andresen avduket og sa «Hey, motherfuckers!» opp på Ekeberg, og så var Christian Ringnes. Som, nei, jeg skal ikke si noe, jeg. Jeg så det sto om den buttpluggen I avisen, men jeg tørte liksom ikke å trykke på den, for jeg var redd for at liksom internetten min skulle fylle seg med buttpluggs, for det du søker på, det kommer jo tilbake til deg igjen og igjen. Ja, ja. Plutselig sitter mobilen på jobben, og så bare det buttpluggs som spretter opp overalt på Facebook. Og... Du, men altså, det der blir sånn fjollete, sånn kunst, sammen moderne kunst, og... Altså, nå har jeg en forlegger som har en bæsj på Rolls-Royce-en sin, Erling Kagge. Mm. Han har jo det. Og, men altså, hva folk kaller kunst og sånn. Jeg var hjemme hos Erling, og så begynte jeg, altså, jeg pleier ikke å rydde så veldig mye, men jeg fant ut, for jeg var litt som brisen, så tenkte jeg, her må jeg kanskje, hva det jeg har gjort inne på badet her? Så prøvde jeg å flytte litt på tingene på gulvet, så var alt skrudda, all driten hans. Og så, det var kunst. Men altså, for all del... Han om det, for han jo, ja, så lenge han bruker sine egne penger og sånne ting, men når vi skal kjøpe inn masse piss og kalle det for kunst, det bare, det så dumt. Hva, altså, men da kom jeg inn på kunstsamling-greiene. Jeg prøvde å skrive bok om det også, men det noe som touchy nå I ja. Norsk politikk og norsk finans, og det ikke bare at de fleste homo og pedofile, men det at de kunstsamlere også. Når du snakker om, om kunst også. Neida, mange av dem pedofile. Ja, nesten alle. Men når vi snakker om kunst, han der Pushwagner, hva det som han som person? Han kjente jeg fra gamle dager, og ja. Terje, som jeg kalte han, han var mobidlig når han var Pushwagner. Han satt bare uten tenner og sa så mye dritt, og alle vi som var på Frogner var så lei av han, så vi så jo hvem det var som brydde seg om han, og det var faen meg ikke noen av de som sto og skrøt av han I begravelsen, Nei. Som vennene hans I siste årene. De så jeg ikke der, for 1994 spesielt, og 93 hvor jeg var mest sammen med Pushwagner. Og så var jeg sammen også noen år senere også, fordi da kom han hjem til meg, og da sa jeg sånn, Terje, vet du hva, her det barn, så ta med han øl liksom, og så dro han og så sånne ting, men altså dagen etterpå så var han sånn, tusen takk og sånn, veldig høflig og søt, men jeg husker jeg satt for han for barbeint, og da satt jeg så jævlig fin ut, jeg hadde vært på båttur med Kjetil Rollnes og vi hadde hatt verdens mest hysteriske båttur og kranglet og holdt på, så dro jeg rett på barbeint. Jeg hadde minikjole, og så hadde jeg altså, skikkelig sånn lange, brune ben, og masse sånn sjøkrøller. Jeg var dritfin, og, sånn, og så sitter Pushwagner og sier så mye griseting til meg. Så han sier, sånn, en gris, eller han var en gris. Ja, så sa jeg, kan du holde kjeft, eller? Og så sa han bare, død.
Jeg har en mye finere damen der hjemme, og hun 50. Og da bare tenkte jeg, fy faen, din jævla drittsekk. Men han hadde et poeng da, men da var jeg 26 og dritfin. Men det var push på sitt verste. At når noen later som de synes det var fantastisk å være sammen, han var sånn, det bare tull. Men han ble utnyttet og utnyttet og utnyttet. Men de som hjalp han også har i ettertid blitt stemplet litt feil, mener jeg. Ja. Jeg så jo han ble fremført litt rart på NRK, men han var vel kanskje litt sånn, for jeg så, det var et intervju når han virkelig hadde slått igjennom, ja. Så hadde han en utstilling, jeg lurer på om det var på Aker Brygge, jeg ikke helt sikker, ja. Og på slutten av det intervjuet så du bare han åpnet dodøra, og så løpte en liten blond jente inn, ja. Og så ble den borte på do i 3 minutter, og så kom hun ut med litt bustete på håret, og han smilte over hele trynet, og så liksom, der stoppet sendingen da. Altså, så jeg vet ikke om han var popis, eller om jo, det bare... Jo, det vi så, vi satt jo og lo da, fordi av og til så kom det jo noen sånne idiotiske, sosset ungdommer fra Handelsgym. Vi var på en bar i bakken, heter det, det sykeste stedet, så push han malte seg selv på veggen inni der for å få penger til børst, og så det som var så mye dop og ting inni der, så var jo hele tiden rassier, ikke sant? Så vi måtte alltid bare legge bort alle tingene, de som jobbet der. Vi hadde jo ikke blandevann og sånn, vi røfte da. Nei. Så i hvert fall det som skjedde med Push var at han lagde sånn der utrolig sånn selvportrett som var så heavy at folk fikk helt nøya, så vi måtte male over det. Men så det, jeg hadde noen tegninger hjemme av Push som søsteren min var så drittlei av han, så hun perlmalt sammen. Fy faen. Så, men det som jeg var i ettertid var at vi så disse drittungene fra Handelsgym da, som plutselig de kom og, der er han der, ja. Han er kunstner. Så han bare utnyttet dem, og de kjøpte masse for å skryte etterpå at de hadde møtt Push Wagner. Ja. Men så ble jeg borte noen år, og så plutselig så ser jeg at det er rettsaker av det ene med det andre. Og jeg hadde jo kontrakten mellom Morten Dreyer og Push Wagner hjemme, som det var rettsak på. Men jeg sier ikke noe mer om den. Nei. Jeg hører ikke det, annet enn at jeg synes han fikk en verdig avsked, og jeg synes Thomas Seltzer gjorde en fantastisk jobb. Ja, helt enig. Ja, det han gjorde. Vet du hva Aksel Hennie har gjort mot meg, eller? Nei, det vet jeg ikke. Nei, vet du hva? Skal jeg fortelle en historie? Før det. Ja, nå skal du gjøre det. Ok. Det var sånn Goldigger ble til, da, den siste boken din. Jeg hadde et... Jeg var oppe hos Aksel med sånn... Litt flamboyant film på her da, som for det første så skulle de ha med meg på sånn hemmelig adressaktig og sånn, og så bare tenkte jeg sånn, altså kjære dere, gudmoren min er Aud Schønmann, jeg vokste opp med Olsenmann, bankdirektører og ordførere, og så skal dere liksom smugle meg inn til Aksel Hennie, dette her, hvem faen tror dere at dere er? Så i hvert fall så sitter jeg hos Aksel da, og så hadde det veldig hyggelig, og så begynte jeg å drikke, så hadde han absint, og så ble jeg så dårlig. Så jeg, det var virkelig ekkelt, så han fikk helt hetta, og så fikk han meg hjem på en eller annen måte. Og så klarer jeg da, han skulle være med hodeeggerne, og så på det tidspunktet, så dro jeg på en bokklubbfest, og der møtte jeg jo forfatteren av hodeeggerne da. Og så innledet vi et lite sånn, vi innledet ikke noe, vi møtte seg på ganger, og det var veldig hyggelig. Dere klina? Ja, det kan man trygt si. Også, det var veldig, jeg gikk bare pent å si om både Aksel og denne forfatteren. Og så i hvert fall så var vi på premierefest på Odegaerne. Det hadde gått et halvt år da. Og så sier han godeste, hva heter han der? Sanner, Eivind Sanner? Så sier han, du, jeg så bildene av deg i ditt eget spi og sånn. Så jeg, hva? Å faen, det visste du ikke. Så jeg, hva da? Mener du at den... Altså Aksel Hennie har tatt bilder av mens jeg lå i mitt eget spi. Å faen, jeg er ikke noe å bli sur for det vel? Tuller du eller så? Det er ingen mann som gjør sånn. Ja, det er dårlig. Nei, og så i hvert fall så gikk jeg bort, og så sier jeg, du Aksel, og da sto jo denne forfatteren der også, og så sier jeg, stemmer det eller? Og så sier han, så sa jeg, hva håper du tok for den riktige siden, sa jeg, venstre. Og så sa han, ok, så sto jo der da, så ja. Aksel, så sier jeg, vet dere hva gutter? Nå drar jeg. Og så skrev jeg bok om dere. Nei, slutt da. Nei, faen heller. Så dro jeg hjem, og så skrev jeg Goldigger. så det var payback det, men for å si det sånn. Da. Det som er kult med sånne menn som er garva i underholdningsbransjen, og sånn som meg, det er at vi blir even steven, og så er det over. Ja, ja.
Hva er Golddigger-boka di? For det, det handler story, det. Om en dame som blir skjenket av en skuespiller, ligger med en veldig kjent krimforfatter, og går hjem og skriver bok om dem. Er det den hun dreper, og der hun holder på, og det noe her i den der. Nå skjønner jeg at jeg må oppdatere meg på de tre bøkene dine. Altså. Ja, men altså MILF, da, den i midten, den, alle trodde at den handlet veldig mye om at jeg var MILF og sånn, og så var jeg veldig opptatt av deporteringen av jødene under krigen. Mm. Så det var kanskje litt feil titel. Ja, boken. Så boka handler... Nei, da, boken handler litt om det. Altså, jeg skriver ikke. Jeg skriver om tiden vi lever i. Mm. Og derfor synes jeg Bygdeballer, som var ment som neste titel, er kul, fordi jeg mener at det er så mye makt fra bygda. Mm. Vi har Brundtland-familien, og vi har Andresen-familien, og vi har Thomasen-familien, Kaplan. Altså, vi har masse, om jævlig... La meg bare si at Thomasen-familien er veldig bra, og Kappen-familien veldig bra, Andresen-familien veldig bra, Bergesen. Da sa jeg ikke noe om de i Arbeiderpartiet, vil jeg det? Nei, ikke så vidt jeg der. Nei, men de som er at det er veldig mye makt der, og det er veldig mye vennetjenester og sånne ting. Og nå kommer jo masse av disse finansfolkene til å flytte ut dit. Mm. Så ja. Så jeg prøver å skrive, for jeg mener at det kommer til å dominere mye av det som skjer fremover, og har betydd mye av det på bygde, liksom. Men, jeg tenker på det, du sa det bildet, at bildet der ligger der. Ja, vi fikk ikke se bildene engang. Det er det jeg er mest sur for. Ja. Ja, var det liksom, snakker vi, er det Snapchatten han brukte? Nei, dette her var jo i 2010. Ja, så var litt før Snapchatten. Ja, vet du hva, hvis han hadde lagt dem ut, men jeg synes jo, for å si det sånn, som jeg sa til Jode, hallo, jeg står, ja, hva skulle jeg, har jeg noe med det å gjøre? Ja, vi har rota sammen, og det er en buddy av deg, og du fremstår som macho og klatrer, så kan du i minste si at du ikke gjør sånn mot en dame. Men, vet du hva? Dette er to menn jeg setter veldig pris på. Ja. Og de synes jeg har, jeg liker dem jævlig godt. Det er veldig viktig å vite. Jeg kjenner ingen av dem, men sånn som det, meg utenfra, når jeg ser inn på hva de gjør, så er de jo genier i hva de driver med, og virker som to kule karer også. Ja, så, ja. Men hadde dette skjedd nå i disse MeToo-dagene? Ja. Nå, hvis du har sett da et bilde av Nora Mørk, altså Nora Mørk, du er dritfin, jeg har sett deg naken. Men ja. Jeg har ikke spredt bildene dine for deg, så jeg mener. Nei, men det som er at, altså jeg har opplevd, det kjipeste var jo Facebook høyere. Ok, da skal jeg fortelle. Jeg hadde en artikkel i Dagbladet, hvor jeg tok opp fattigdom på at det skjer på Vestkanten også, og så var det en av disse ledende feministene som skulle redigere det. Og så la vi det ut på Dagbladet, og så hadde jeg en sånn annen nettside, hvor jeg hadde noen sånne lettkledde bilder og sånn, og hvor det falt Facebook høyere. Veldig hardt for brystet, eller hva det nå heter, at jeg våget å skildre barn og samfunnet vi lever i. Dette er de som hater muslimer, husk det, som hater at ikke damer kan være lettkledde. Men når en norsk dame da våger å si noe om fattigdommen i Norge, og at det er mange barn som ikke har det så fett på vestkanten, som det man tror, og at jeg var dum nok til ikke å ha på meg en haug med klær på denne nettsiden, så ble jeg kalt på en wall på 100 sider, Jon Hustad, Morten Kynander, og en Vinje, som er en veldig kjent advokat, som veldig ofte blir, de blir jo fremmet som de ledende innen, når Minerva og Morgenbladet skal nevne debattanter, de kalte meg for at jeg så ut som en hore, at barnevernet burde komme ut av barna mine, at det så ut som jeg tok 50 kroner for en sugejobb, og hvis jeg hadde brukt alle pengene jeg brukte på lepper og pupper, så kunne jeg sikkert fått en sydentur til barna. Så det er den verste skikanen ever, og den ga jeg fullstendig. Den jeg gjorde var å vise folk screendamps og sånne ting, og det de gjorde da, når de ble tatt, det var at de lagde drama og begynte å true Kultur-Norge. Mm. Hvem har gjort det i stedet for å si sånn, unnskyld? Ja, hadde de sagt unnskyld til meg, så hadde jeg sagt driter i det. Ja. Men så det som er morsomt, så sender jeg dette til Dagbladet. Det er fett. Feministen. Ja. Og vet du hva jeg får tilbake fra feministen? Nei. Og dette skulle vært i disse MeToo-tidene. Mm. Et hjerte. Det var det hun hjalp til meg, men ja, så får jeg bare høre senere at hun har hatt tunga til Hustad nede i halsen, så altså, kan jeg være en av grunnene til det, å gå på hagefestet med han. Ja. Men i alle fall uansett, da så jeg bare at, vet du hva, norske feminister, fuck you. Ja. Fuck you så inn i helvete.
Det liksom så det ordet og uttrycket feminist det så brett uttryck så man kaster sig över Sofie Elise hver gang hun sutrer da og, ja. Og når jeg kommer og har tre barn og blir kalt for ikke når du sutrer når du sugde jeg skal ikke si noe der ja. Men, hun men gjør det. Ja, ja jo da men hvis hun, altså jeg mener at hun må få lov til å ha det må hun få beholde for seg selv det jeg har kikket over med Sofie Elise det jo noe som en hjertesak for meg det jo to ting for det første så det med dyre ikke altså dyrerettigheter mm. at hun har profilert seg på for det første har hun profilert seg på veldig mye angst og depresjon som jeg mener at hun gjør veldig kalkulerende og ganske kynisk for å få sympati og hun ikke så jævla smart som det hun skal ha det til og det, når hun da står og holder appell for fakkeltog mot pels, og selger pelsminkvipper. Og så de har greit hårene av minken, og så har de der dyrevennlig pelsoppdrett. Nei, Sofie Elise, det ikke noe dyrevennlig pelsoppdrett, og hadde det vært det, så kan du ikke stå samtidig som du tjener en haug med penger, så kan du ikke stå foran Stortinget og si Og de potene deres i bud, og jeg fikk så vondt, og jeg kjente meg så godt igjen. Ja, men du jo fake, jenta mi. Og det det som også med VG som kastet seg over. Jeg har ikke noe vondt ord å si om VG for øvrig, men endelig så hadde hun gått opp i vekt, og hun var så glad. Alle så jo at den rumpa var kjøpt, og det som med pupper og rumper, forskjellen på å kjøpe rumper og pupper, det at når du tør ikke si du har ikke kjøpt rumpa di, fordi... Det skal komme av trening og spise masse driter I forfengelighet. Men pupper, det jo det forfengelighet, og det litt dum og sånne ting. Og det, du kan innrømme det, men du innrømmer ikke rumpa. Så det at hun ikke gjorde det for tv-serien, og så I to år lyver for unge jenter og sier at jeg har lagt på meg, jeg så glad, 15 kilo, aldri vært lykkeligere. Altså, det så fake. Ja. Så det jeg mener nå at podcast kommer til å bevise hvilke kjendiser som har noe I huet. Da kommer folk til å tenke at det har vært folk Alexa Bovim, for hun jo den eneste store jeg var som plakat. Men det jeg digger med sånn som deres podcast I forhold til under en redaksjon, det at dere må ikke følge hver varsomplakaten. Ikke det helt, at vi, dette her er jo fra server I USA, for det første. Mm. Så vi har, det ingen som kan si noe på hva vi sier. Vi kan si akkurat hva vi vil. Mm. Ja. Men når det sagt, så når det gjelder den Sofie Elise-saken og de bildene som ble spredt, sånn som vi I mannegruppa, vi jo på ingen måte for at noen sprer private bilder. Det jo ikke lov I Norge. Men det som jeg tenker at vi har liksom fått skylda for de bildene vi... Altså jeg fikk et helt annet, nå skal jeg si, for jeg jo sånn at jeg synes jo det dritkjipt hevnporno og alle der I det dritkjipt. Men ikke sant, og det inntrykket man fikk når man media samtaler av dere, det var jo at dere var jo helt grusomme, ubehøvlede menn som virkelig ikke altså, hadde noen form for empati og kontroll, og virket som dere bare lå på sofaen og drakk sixpacker og Marve Fleksnes gutter, liksom. Og det som at når jeg liksom ble kontaktet av dere, så har jeg sittet og hørt på podcasten, og så har jeg skjønt mye mer også. Og så selvfølgelig, de damene som har klaget på dere, vet jeg jo ganske mye om, da. Ja. Så jeg vet jo hvem jeg tror på. Dere det mest gentleman folk jeg har truffet hittil. Det er godt å høre. Ja, så dette her jo helt... Ja, det... Hvem det som kommer og henter meg? På å spørre og kjøre meg tilbake det har aldri skjedd nei, vi henter gjestene våre så det helt utrolig vi har hentet flere tidligere I dag og vi skal hente flere etterpå det jo helt herlig ja, det vi vil at når gjesten her så skal gjesten få noe ut av det skal kunne promotere ting skal kunne ha en kul time da. Ikke at vi sitter og har en debatt og utfordre folk på meningene sine og sånn. De vi tar inn, de synes vi kule fra før, hvis ikke så hadde vi ikke tatt dem inn. Og da blir det mye kulere time å høre på da. Men tilbake til det med Elise Sofie, jeg tenker da at... Sofie Elise. Jeg kommer aldri til å klare å si det riktig. Og det gjør jeg litt grann med vilje også, for å være helt ærlig. Men det jeg mener at hvorfor tar jeg jo ikke heller og anmelder eksen sin? For det jo han som har tatt bildet og lagt ut på Snapchat. Ja. Hvorfor lar du deg bli filmet? Jeg forstår det, for det litt kan det være. Du må kunne takle det da, at det blir vist etterpå hvis du først lar deg bli filmet. Nei, jeg ikke helt enig. Det ikke jeg enig. Hvorfor lar du deg bli filmet? For det kan være litt turn on å filme. Og hvis man sammen med noen, så må man stole på at det mennesket
ikke sprer det videre. Det kan man ikke gjøre. Det må jo lære at man kan ikke gjøre det. Nei, det har vi. Men jeg mener at, jeg enig, da må jeg bare si, jeg enig med Kaja, det altså det synes jeg var grisehardig og hvis hun har lyst til å bli filmet I disse tider for å si sånn jeg jævlig glad for at det alltid har gjort selv altså jeg har alltid tatt alle selfiene og bildene selv men det ble annerledes ja. Ja men det som skjedde var at noen av disse finansfruene som virkelig sammen med en ekskone de sa sånn at de skulle få pur faenskap, fordi de mente at jeg hadde rappet en mann deres. De skulle legge ut nakenbilder av meg, og så, vi har det med seifen. For de hadde funnet på telefonen hans da, så sier jeg, men damer, og så sier jeg, du runker med en dildo. Så sier jeg, altså dere så dumme, sa jeg, det ikke en dildo, det en tennis. Rekkert og så sa jeg hvorfor faen bruker dere ikke bare en minnebrikke dere må ikke finne på å legge det en safe og det som skjedde var I hvert fall det jeg gjorde var at jeg bare la ut masse selfies halvnaken selv så de, så bare viste jeg kom med det dere mener dere har så blir det det dere har av meg fuck med meg så har ikke jeg en dritt å skjule Men det har dere. Ja. Så kom igjen jenter, og så ble det stille, vel, offentlig, men det har vært mye sirener og dill og dal jeg kunne godt tenkt meg å unngå, og det utrolig hvor mye kontakter rike mennesker og folk rundt kongehuset har, det har jeg lært meg. Ja, det jo de som styrer alt. Og det jo faktisk det. Det høres ut som en sånn konspirasjonsteori om Illuminati og sånn, men jeg tror ikke det så veldig langt unna... Jeg har vokst opp, husk at jeg har vokst opp med dette her. Altså, for foreldrene mine, vi har alltid... Altså, jeg gikk på samme frisørsalong som dronning Sonja, hun heter kronprinsesse Sonja. Mm. Og alle kalte henne den gangen Sonja Haraldsen, fordi de ville ikke akseptere at hun... De mente hun var en golddigger og sånn, men hun har jo... Altså, jeg jo mot kongehuset, og Mette Marit, den første jeg var sammen med, det var jo pappaen til Marius Åja Ja, det var jo Borg Ja, stemmer jeg, bare pent jeg kan ikke skjønne hvor Morten Borg verdens mest charmerende mann Ja Hvordan han har fått en sønn med Louis Vuitton-koffert Det noe annet Men jeg mener at min mot alle disse kvinnelige redaksjonene Alle rundt med etter Marit De jo en hel gjeng med kaklende høner Som livsfarlige De går over lik hvis de ikke liker det Du kommer ikke inn hos deg Og det greit, men Hvis du uenig, fy faen, da det masse dører som lukkes, og din egen inngangsprivate dør, den kan de åpne med myndigheter hvis det passer dem. Og dette har jeg opplevd, og jeg kommer ikke til å holde kjeft om det fremover. Jeg kommer til å ta en liten brems på det nå, for jeg vil vente litt. Altså, for nå vil jeg synes at barna mine skal få ro rundt alt, og jeg veldig skjermet på barna mine. Men jeg synes folk kommer til å få seg en veldig overraskelse når de får vite om 3 år cirka hva enkelte har gjort mot meg, ja. Og hvem som har gjort det. Så det kommer jeg til å... Hvis dere har podcasten da kommer jeg hit og sier det. Da vi størst. Vi er på fjerdeplass nå på Spotify. Ja. Er det det? Ja, og, nei. Jo, fjerdeplass, og det har vi ligget lenge på Spotify. Vi ikke like høy på iTunes, men på Spotify, der vi the shit. Se, nå ble jeg så glad, fikk jeg koset. Vi skal ta over podcast Norge. Ja, men det skal jo utsett, det skal jo jeg også, men jeg må bare si, ok, men da, dere, jeg skal, altså jeg har jo fått meg en idol, men nå har jeg fått meg 3, nå har jeg fått med dere også, og det jo AJ Benza, famous a bitch Og han var jo tidligere Han jo en eneste, han har nektet på Howard Stern på livstid Og så sa han at han skulle slå inn trynet til Trump Og han kjenner Harvey Weinstein Og hele pakka Og så har han vært sånn ordentlig sladre Spaltist i New York Daily Og helt ellevil Og har som sagt denne podcasten Som dere kommer til å elske Den helt I deres gate Og han helt politisk ukorrekt, men jævlig hjertevarm og fin, og han jeg da blitt kjent med, fordi jeg satt og lurte på, hva skal jeg gjøre? Det ingen som skjønner meg. Ikke en dritt. Mm. Og så hørte jeg på podcasten hans i januar eller noe sånt, desember, og så sendte jeg et bilde av meg selv og skrev at jeg ville, altså ikke noe sånt. Det var bare en sånn Hei, han har vært sammen med Playmates
alltid skal, han har den fine kona. Så for å si det sånn, han var konferansier for Playmate of the Year i årevis på en mansion. Altså, han har been there, altså Victoria's Secrets og sånn. Det er bare den lista. Han hørte som om jeg skulle hatt jobben hans. Ja, nei, altså jeg tror AJ Benza, og han mye på Adam Carolla, og Joey Coco Diaz. Så barna mine sånn, og som faen har du blitt kjent med han da? Og så de liker det da, de synes det veldig gøy. Men så i hvert fall så sier han sånn, du, deg liker jeg. Og så sier han, så jeg skal intervjue han, og så får han på piloten på podcasten din. Og så sier jeg sånn at du den eneste som skjønner meg, sitter en amerikaner på bursdag i dag. En fyr på 56 år som har brukt masse dop og vært helt gæren, men som fra en sånn ordentlig fin oppvekst i Brooklyn, sicilianske bakgrunn, og kan alt om Hollywood, ordentlig insider, og mest kultiverte. Jeg har faktisk vært borte på lenge, og da følte jeg endelig så det noen som hører på meg, og da fant jeg at selvfølgelig podcast jo, som han sier, det jo The Angry Man's Voice. Det jo, ja, det jo vi som drittlei av politisk korrekte, og nå skal ikke jeg bruke politisk korrekt ord feil. Unnskyld, jeg veldig forfengelig, så det tror jeg ser rar ut. Hvis det veldig varmt her inne. Er jeg det nå? Nei. Jeg er skikkelig redd for det. Det er veldig varmt her inne. Du ser veldig bra ut. Ja, jeg pleier ikke å være sånn. Jeg holder på deg. Jeg skal ikke si hva jeg kikket på med en gang når du sa det var varmt. Nei, men det pleier å... Men i hvert fall så... Nei, men det som i hvert fall var, da fant jeg ut at det med podcast eller jeg skulle jo ha det fra før, men da var jeg underlagt en redaksjon, og det ville vært feil, for jeg må også i likhet med dere, tror jeg kanskje gå over noen sosiale medier regler, ja. Ja, vi har jo måttet stramme en så jævlig at det er nesten ikke lov å være på vår gruppe lenger. Nei, men det som jeg synes jo man skal være dannet, og så skal man ta hensyn til om folk har barn, og det må jeg bare si, alle disse damene som sutrer så jævlig mye, de er enten i et forhold, eller så har de ikke barn. Nei. Og da er det lett å være storkjeftet, og det er det jeg ikke skjønner med disse avisene som kaster seg over Sofie Elise hver gang hun klager, fordi jeg vet om mange damer som har vært utsatt for ganske mye mer heavy ting i Medie-Norge, som ikke får den oppmerksomheten eller sympatien som det hun har fått. Så jeg veldig overrasket, fordi man hører jo også masse historier om hvordan visse oppfører seg mot legepersonell, og de er jo små divar og ganske mobile, og så sier de etterpå at de så ned på meg og sånne ting. Nei, jenta mi, vi vet veldig godt at disse legene, de er vant til prostituerte med mer dignity enn det du noen gang kommer til å ha. Så du kan ikke fly rundt og si at folk ser ned på deg, og så prøve også å kjøpe noe billig poeng og sympati med det også, selv om avisen kjøper det tvert. Og hvorfor tabloidpressen er så underlagt disse bloggerne som får lov til å si og gjøre hva de vil uten kildekritikk. Altså, jeg utdannet journalist, ikke sant? Så jeg er veldig opptatt av når jeg skal ha podcast, så skal det skal være etisk riktig, for det skal være forsvarlig for objektet mitt, at ikke kan bli noen problemer. Men altså, jeg vil jo ikke ha et objekt som ikke er såpass oppegående at jeg vil ikke ta et push i 1994 fra Barbein. Nei. Men i hvert fall det som er at jeg... nå hoppet jeg her nå. Dere må styre meg. Du snakker litt om politisk korrekt og Sofie Elise. Nei, ok, hvis vi er tilbake på henne da, så vet jeg jo dette med når du har når du skal referere til noen, så skal du alltid ha kildekritikk. Det er liksom, det er den verste regelen, og kildene beskytter det også som faen, som journalist. Men det som er, disse bloggerne får finne på å lyve og late som de er drapstrutt, og det er ikke noe belegg for tingene de sier. Og det er det som er at, da blir det jo, selv om det bare er sladder og sånn, så er det jo jævlig skummelt at det blir jo fake news. Jeg hater å bruke det uttrykket, men uansett om du serverer en historie om hvordan hun har blitt behandlet, denne visse bloggerne av legepersonell, du kan ikke bare skrive det et sted avisen kjøper det. Nei. Eller om du skriver om altså Gaza-krisen, unnskyld, sammenligningen, det er virkelig ikke meningen å gjøre det, men altså, uansett, du skal jo alltid være
ærlig og troverdig og ha integritet. Mm. Og det har jo ikke disse menneskene. Nei. Og hvorfor pressen kjøper dritten deres, jeg er skremt. Noen ganger så jeg har inntrykk av at pressen noen ganger nesten med å fabrikere. Og da snakker jeg av erfaring, for jeg har vært en gang på forsiden av VG selv. Mm. Og da tok jeg liksom offerrollen, enda jeg egentlig ikke hadde gjort det. Det sto, jeg føler meg som Norges mest forhatte mann, sto det. Så jeg skulle kjøpe lunsj, det var vel en onsdag eller tirsdag eller sånt, nå i oktober 2016 skulle jeg inn og kjøpe lunsj, da hadde vi akkurat hatt en liten runde med avisen på grunn av det var noe poster på mannegruppa som ikke var bra. Ja. Og der ser jeg ansiktet mitt med den overskriften, og jeg har jo aldri tatt offerrollen noe sted. Jeg prøver å forsvare gutta, men jeg har aldri sagt at det om meg selv. Nei. Men da var det sånn at de trykket jo det helt ut av det. Det er desken, det vet du. De elsker det. Men det selger og aviser. Og du selvfølgelig gjorde jo det masse med meg, altså skulle snakke om kokain hele tiden på Frogner. Mm. Og så sa jeg sånn, faen, og så var det en ex av meg som sa, cola liksom, du fikser det aldri, og speed du brukte. Og så sier jeg sånn, jeg kan ikke si en dritt om kokainoperasjon, aksjon hvit snø og sånn. Og de elsket det, og så sa jeg, man kan si jævlig mye om øl og hvordan det er å være alenemor og fordommer. Det selger ikke, jeg kan bare drite. Nei. Så det som jeg fikk jo sånn der utrolig teit stempel. Og hvis jeg vil ha presse i dag, så snakker jeg om dop på Frogner, men det er ikke jeg så jævlig interessert i, fordi det er noe jeg, en del av det livet jeg har vært, og jeg er glad i dopfolk, jeg er glad i folk som drikker og sånne ting, bare slipper å ha det innpå meg, fordi jeg er en streit dame, privat, og det er det folk har laget og dannet et bilde av meg, som de har brukt mot meg, som jeg kommer på podcasten deres og forteller om, kanskje litt før 3 år da, i 2 år da. Ja. Dere skal vite hvem det er dere kommer til å få sjokk. Hvordan er du privat da? Jeg er superkjæring. Men altså, jeg kan ikke lage mat. Jeg lager så vond mat, men jeg er helt hysterisk på at datteren min, vi står opp hver morgen, 6:50, hun får havregrøt, og så er jeg alltid hjemme når hun kommer hjem. Så det som var bare at jeg mistet alt. Jeg er i en skilsmisse. Absolutt, jeg er i en leilighet på Frognerplassen. Jeg mistet alt. Og det jeg bare bestemte meg for var at jeg opplevde i en forbindelse med ting og tang at da var det noen damer som også så en sitt snitt og så finne på noe dritt med meg tilfeldigvis samtidig som det bruddet der. Og så i hvert fall så det som har vært noe de siste årene er egentlig bare for meg å være mor, så jeg har liksom, altså skal jeg si at det jeg opplever er at jeg vil ikke si for mye. Jeg er privat, så barna mine ser meg aldri, de har aldri sett, når datteren min er 15 år, de har aldri sett meg full. Jeg kommer hjem, og jeg er veldig opptatt av omplasserte dyr, jeg er veganer, jeg er veldig streng i forhold til verdier, bortsett fra det skal barna mine gjøre hva de vil. Så jeg er nok, jeg har den streiteste datteren. Og jeg mener at det morsomme er at det er så mange mødre som nå flasher døtrene sine på 15 år med utringninger og masse sminke på Insta, Snap og hele pakka. Og så kritiserer de meg, fordi jeg har vært lettkledd. Dette har de ringt anonymt til visse instanser og sagt at jeg ikke er en god mor, fordi jeg har vært lettkledd på Facebook. Og nå, altså, jeg skal ikke si noe mer, det er så sagt det kommer mer, men altså, jeg ser at det har vært en hard pris for familien min å betale at jeg er kontroversiell. Mm. Fordi folk skjønner ikke at man kan være, altså for å si det sånn, hvis de ser meg naken da, hvis jeg hadde vært så jævla ustreit, så hadde jeg ikke sett ut sånn. Nei, altså, ikke se på meg naken, men uten klær, altså jeg er veldig, så privat så er jeg... Jeg er nerd. Jeg elsker å være alene. Jeg elsker å være sammen med barna mine. Jeg elsker dyr. Jeg liker veldig få voksne mennesker, for de har skuffet meg bestandig. Jeg liker familien min. Jeg liker han ene som jeg treffer, som jeg har truffet i 4 år med Brask og Bram. Ja, så du har en kjæreste, eller du treffer hverandre? Vi treffer hverandre. Vi har det gøy sammen på våre premisser. Vi er som... Okay. Vi gjør det som passer oss når det passer oss, og det har vist også vært veldig problematisk for veldig mange. Jeg traff han da jeg var 18 år, og så tenkte jeg at dette her er drømmemannen min, og så ble han borte, og så traff jeg han igjen da. Da ble det mye politi på døren til merkelige, alle døgnets tider, og utrolig for de tingene jeg ble beskyldt for, merkelige. Ja, men dere hadde vært borte i elden, dere også, sa dere, som advokat. Nå bruker jo jeg han, da. Ja, jeg har jo vært borte i han på grunn av
det var Sofie Elise. Nå prøver jeg å si navnet riktig, for jeg sier alltid feil. Må du tenke på Jostein Gaardis, Sofie Svergen. Så du må Sofie Elise være. Ja, Sofie Elise var det. Nei, det jo i forbindelse med den saken, så ble jo jeg anmeldt for å ha en gruppe da, som visst nok var en plattform for skikane. Så jeg har aldri skrivet noe negativt til noen, og det kommer jeg ikke til å gjøre heller. Nei. Så jeg ble anmeldt, men saken ble henlagt, men da kjempet hun for å få gjenopptatt saken, så nå er den åpen igjen, men jeg har ikke hørt noe mer. Nei. Så jeg regner med at jeg er ute av det, siden jeg aldri har skrivet noe negativt om hun, og jeg har ikke sagt så veldig mye som straffbart, eller det jeg har sagt er det jeg mener, og det må jeg få lov til å mene. Det jo tross alt ytringsfrihet, og den må vi jo bevare, siden våre forfedre har kjempet i flere hundre år for å få. Hvis du ser de tingene disse menneskene har gjort mot meg, og, det, og hvis du legger deg ut med en, jeg vil ikke si akkurat når blir dette kjent. Ja, det vet vi ikke enda. Kan hende at det blir sendt allerede søndag nå? Ok, jeg har hatt en person etter meg som har truet med å sørge for at jeg ikke kan vise meg på enkelte fortær på Frogner. Han følger bloggen min, han skal få meg kastet i fengsel foran barna mine. Han har truet meg veldig mye, og dere kan vel, jeg gidder ikke si for mye hvilket yrke han har, men dere kan vel nesten gjette dere til det. Ja. Og da må jeg bare si at da, for som kvinne da, å kjenne John Christian Elden, og Eldens kontor, det reddet å være på Kagge forlag, med å kjenne Erling Kagge, det, jeg sier ikke noe annet enn at de har ikke gjort noe annet, for de sier alltid, Alexa, du kommer opp i bråk selv, dette får du rydde opp i, men det er i hvert fall menn som jeg er veldig, jeg har veldig respekt for. Så husk John Christian, han må jo bare ta jobben som advokaten til Sofie Elise. Ja, jeg har ikke noe imot han. Han er kul altså, han er fin. Det eneste, han har jo vært mot mannegruppa på Nora Mørk-saken også, når det ble spredt med nakenbilder, og jeg synes det er helt greit, er man så dum at man sprer andre menneskers nakenbilder, så bør det være et eller annet, så jeg er helt greit. Jeg må bare greit. Si om John Christian, altså, du kan bare, altså han kan regelverket, altså, og hvis ikke så slager han et nytt, altså, fyren er genial. Du skulle gjerne hatt han inn her på podcasten. Det må du jo få til. Få ta og ringte den en dag. Altså. Han er jo altså meget liberal, men også gode verdier. Han er en kjempefin far, og veldig opptatt av... jeg er veldig glad i Eldens kontor da. Ja, det... men altså han kanskje da har følt etter ja, sånt. Ja, fy faen. Ja, altså, du må jo si at du som kjenner litt sånn forskjellige folk da. Aldri noe sånn. Nei, du kunne ikke fått noen til å ta en prat med da. Nei, jeg har, vet du hva, det har jeg holdt meg alltid unna, og det har jeg også fant ut av, burde i hvert fall... jeg husker jo i gamle dager så var det jo veldig ofte at sånn torpedoer de hadde en tendens til nå snakker ikke jeg for min egen, for jeg holdt meg alltid unna det, men jeg var jo ikke noe hemmelighet at jeg hadde mye kriminelle venner, og det var jo gøy, det var jo vestkantgutter som var kriminelle, det var jo topp da, så traff jeg de kjekke hyggelige østkantguttene som er høfligste guttene jeg har truffet noen gang via dette miljøet, og det var ikke noe sånn voldsomme greier vi drev med, men det var jo noen torpedoer der da som var... Altså, det var jo helt Beavis and Butthead, som de var jo pisse bortreiste, mange av dem, og de snakket jo for mye og sånne ting, og du fikk ikke tak i dem, og så var det sånn, de tok feil person og sånn. Og hvis du virkelig skulle ha de heavye, for å si det sånn, jeg fikk barn tidlig, så jeg har aldri giddet, og jeg gjør ikke noe ulovlig, og Nei. Det er det som er veldig... greit når folk prøver å ta meg, det er at du kan ikke ta meg på en dritt, og jeg er ikke flau eller skammer meg over noe fucking for purt i livet mitt. Ja, det er litt sånn som jeg føler også. De kan prøve å sende Christian Elden eller hvem de vil, men de klarer ikke å catche meg på noe, for at jeg er såpass kalkulert i det jeg driver med, så jeg prøver å ikke gjøre feil, for da vet jeg at de kommer og catcher oss. Så når vi driver innsamlingsaksjoner og alt mulig, så vet jo vi at de sitter og følger med på regnskapene våre og så alt. Og det var jo derfor fattighuset ble tatt for å ta litt av pengene fra
det de får inn, det ble de catchet for rett etter at vi donerte 200 000 til Fattighuset, så ble de tatt for å undra penger til en sydentur, og de tok den sydenturen selv, de som jobbet der. Jo, jeg sikker på at, at den granskningen av Fattighuset skjedde på grunn av vi hadde donert penger, og da skal de sjekke, og de klarer ikke å ta oss på noe, for vi har alt på det tørre, vi gjør alt etter boka. Ja, men du, jeg må bare spørre, dere samlet inn, dere samlet inn penger til... samlet inn over en million, ja. Til hvem, Redd Barna? Nei, samlet inn penger til kreftforeningen, altså, barnekreftforeningen, så vil de ikke ha penger. Nei, vel, så fordi... vi har samlet inn til veldig mange, egentlig. Ja. Vi har hatt hver påske, hver jul, så har vi innsamlingsaksjoner, og så kronruller alle gutta på mannegruppa Ottar. Og det kommer ofte opp på hver eneste ting, så pleier det å være 200-250 000 som vi samler inn, og det har vi gjort 3-4-5 ganger nå, så vi er vel godt over en million nå på det totalbeløpet. Det er jo helt utrolig. Ja, altså, det begynte med Barnekreftforeningen, det fikk vi i retur, men det lagde veldig blest om oss, og så gikk mye av pengene til en som heter Max, som dessverre har, han gikk med i behandlingen sin, men vi har hjulpet han å få behandling. Så fin. Ja, men det som er at skal liksom noen, det blir sånn, hvis dere nå kunne kanskje tenke dere en dyrerettighetsgruppe som har hatt noen problemer med noen pelsfarm og kjipe advokater der, når vi først snakker om det, som trenger penger, altså skjønner jeg mener da, at noen skal sitte og si at disse, de svakeste ikke skal få hjelpen fordi det er noe de ikke liker, dere er beskyldt for å gjøre, det er for meg... ja, det blir for dumt. Det er virkelig for dumt, det er sånn... det er snobbete. Ja, det som jeg sa da en gang på en Facebook-status, det var at jeg sa at Barnekreftforeningen, de var mer opptatt av politikk enn formålet de er her for å gjøre, og det er jo for å hjelpe kreftsyke barn da. Og 200 000 kroner, det er bare 200 barn i Norge totalt med kreft, som er under 18 år. Det vil si at du kunne omtrent gitt dem en grei iPad hver da, for den summen. Men det er jo helt sykt, men altså... Ja, hvis man skulle virkelig gått til skjemmene, disse folka som donerer penger, hvordan de driver på også, det er mye rart. Jeg tenker sånn, skal man gå den veien der, så må man nesten ha vandelsattest på hver eneste privatperson det som donerer. Ja, det burde man virkelig ha, det er jo ikke noe hemmelighet at det er masse rasser som gjør det for det oss å skrive av på skatt og sånne ting. Ja, der er det mye snusk, og ingen av de andre blir sjekket, men det ble vi fikk dem i retur da. Fy da, fader, hvordan så jævlig harre? Ja. Helt på trynet. Men siste tingen jeg tenkte å spørre deg om, jeg fant jo en ganske interessant overskrift når jeg drev og googlet litt på deg. Ja. For det står, feministen Alexia mener at menn er bedre til alt. Mm-hmm. Hva er det den saken der var om? Det er at jeg synes menn er, som jeg sa, jeg synes menn er flinkere håndverksmessig til å lage film, jeg synes de er flinkere til å fortelle, jeg synes de er flinkere til alle møter, jeg synes de er flinkere til absolutt alt, og de er flinkere i sport og sånne ting, og det er, men det blir feil, altså hvis datteren min hadde hørt det, hun hadde blitt så sint, jeg sier ikke at ikke vi er like flinke, men generelt så er damer for opptatt av føleri, og at de veldig ofte, det som har skjedd da, jeg sier ikke, herregud, jeg er jo feminist, jeg mener jo at noe av det mest fantastiske som har skjedd er jo likestilling, og hvis jeg ikke kunne si hva faen jeg ville, og stemme parti, så hadde jeg blitt gæren. Ja. Men det skal ikke være sånn at vi skal heve oss over mennene, og late som vi er flinkere for eksempel til, altså dere er sterkere, det er biologisk, så er det sånn, men vi er ofte bedre omsorgspersoner, fordi vi rett og slett, det er, altså dere leker med biler, vi leker med dukker, og jeg gidder for faen meg ikke si at det ikke er sånn. Jeg liker for eksempel, hvis jeg hadde vært dritgod i tennis, jeg er dødsgod i tennis, hvis jeg hadde vært slått han i tennis, det hadde jo ikke vært noe kult for meg å ligge med en jeg er bedre enn i tennis, liksom. Det er jo ikke tuslett, da. Så heldigvis, så jeg digger at menn er flinkere enn meg, og jeg... Så jeg er flink, jævlig flink dame. Ja. Jeg er flinkere enn dame til
det meste, for jeg klarer meg. Jeg elsker å snekre. Ja. Jeg hater strikke og husmål, men jeg dritgod på å snekre. Det kommer av speed. Det er jo noen ting... I gamle dager. Det er jo noen ting som menn bare er bedre på, og andre ting som kvinner igjen er bedre på. Og jeg tenker sånn, når man prøver å likestille alt veldig, så blir det litt feil, for det er en del ting som faktisk kvinner rett og slett er bedre naturlig anlagt det sier, til å gjøre. Vi er mye mer... Altså, men det er jo også sånn, det er ikke så veldig rart at menn ser etter unge damer, fordi de, og at vi damer etter en viss alder ikke er så interessante for menn. Og det er bare sånn, damer, dere kan sitte og, ja, fy faen, nå skal vi realisere oss selv, vi er over 50 og sånne ting. Jo, det er kjempehyggelig, men husk det, dere har realisert dere ganske mye i ungdommen dere også, så hvorfor skal dere ta igjen den og ikke slippe unge jenter til? Og hvis menn holder på litt lenger, så er det fordi de kan faktisk få barn til de dæver, og det kan ikke vi. Så sånn er biologien, og jeg har ikke tenkt å overstyre den på noe vis, men derfor, jeg har de samme vennene som da jeg var drittunge, og jeg har den samme bestevenninnen og bestevenninnene som da jeg var drittunge. Jeg er ikke sånn som skifter ut mannskapet, og det er... Hva skal jeg si, ja? Du er veldig, veldig lojal, da. Ja, altså, men det er fordi vi har vært oss selv hele tiden. Altså, du bytter ikke ut mannskapet, du beholder de gamle gutta du har ordnet med opp gjennom tiden. Men de er venner med, fremdeles. Ja. Okay. Ja, de har befa meg masse, og vi har gjort, og vi har slåss, og vi har holdt på, men vi snakker samme språk. Det gjør vi. Ok. Så det, nei da, det er ikke alle, nei, det er eksene mine. Nei, jeg elsker eksene mine på hvert sitt vis. De er fantastiske idioter alle sammen. Ja, jævlig bra sagt. Men helt til slutt, vi vet jo litt om planene dine, for du har jo et TV-program som kommer. Mm-hmm. Når er det airer? Og... Altså nå går det på Viafree, og det synes jeg er skikkelig sånn, nye, for det har vi liksom ikke, ja. Så 12. juni klokken 10. Da kommer jeg på TV3 med okay, Alexa vs. Verden. Ja, 12. juni klokka 10, da må alle tune inn. Ja, og så etter hvert så blir det podcast, og da skal i hvert fall, håper jeg dere to komme. Dette er det beste ever. Ja. Og så blir det selvfølgelig bok etter hvert. Jeg må bare enten... nei, jeg skal ikke forandre meg. Nei, du må være den du er. Jeg må det. Ja, altså, jeg får bare vente på bølgen nå. Men jeg hørte Anne Katt, det må jeg bare si. Mm. Dere har gitt meg troen på... jeg likte den dama så godt. Jeg alltid visste om Anne Katt er liksom. Ja. Men vi har aldri møtt hverandre. Jeg vet bare at sønnen min sa at han jobbet på ABC-teatret. Eneste kjendisen som var overkul. Mm. Det var henne. Hun var bare... Ja. Og det hun sa på podcasten deres... Altså, nå får jeg gåsut igjen. Jeg får alltid gåsut. Jeg er veldig sånn. Jeg er veldig følsom. Ja. Og det, hun sa så mye bra. Hun er så bra dame. Og så da ble jeg så... Ja, godt humør. Det eneste jeg med synder henne, det er pengene og karrieren henne. Men bortsett fra det, så synes jeg... under henne alt er under henne, selvfølgelig. Nei, hun er en dritkul dame. Helt enig. Ja. Masse bein i nesa. Det har du også, det må vi si. Etter at vi har hatt en time her med deg. Det er masse bein i nesa og veldig kule, kontroversielle og egne meninger som ikke er farget av hvordan samfunnet mener at vi skal være da. Nei, men det er jo hyggelig, takk i like måte. Og det må jeg bare si at det er den reneste og peneste bilen jeg har sittet i. Og, takk. Det er Aron som vil, vet du. Porsche-hatt Aron. Og så, nei, men det kjekkeste menn jeg har blitt intervjuet av. Og så er de tydeligvis glad i hunden deres også, så dette her er en veldig bra kombinasjon. Dette er sånn jeg liker. Kan vi følge, er det noen sted vi kan følge deg på sosiale medier, de som hører på? Fy faen, nå er jeg varm, ass. Det er Insta, hvor jeg har måttet lukke profil, fordi han som drev og ringte og truet meg, sa at jeg sitter og følger meg på alt du gjør på bloggen din, og på Insta og alt. Sier jo litt. Men jeg er på Facebook, jeg er på Insta, og så er jeg på blogg etter hvert, når jeg får mer baller til hva jeg skal skrive igjen. Jeg må innrømme at når folk truer deg, med å pelme deg i fengsel foran barna dine uten forelegg og ødelegge livet ditt. Ja. Da er det bare å begynne å blogge med en gang. Skal han andre gjøken, han bare holder kjeften til han ferdig med det. Han kan suge en balle. Fuck han. Nei, jeg får si det sånn. Jeg overlater det til
Elden. Ja, altså, ja, det var reklamen. Ja, ja, det var reklamen til Elden. Ja. Og hvis han karen har fått seg en blåveis, så tror jeg hun snakker med meg først. Ja, ja. Ja, vet du hva? Vi holder oss til loven. Ja, holder oss til loven. Ja, vi gjør det. Utenom det, så kan dere følge Aron på alfakrøll Iron Fist MMA på Instagram. Yes. Jeg kan følges på alfakrøll Kai Eriksen, Kai med Y, Eriksen med to S-er. Mannegruppa Ottar.no, selvfølgelig. Og så var det jo TV-programmet til Alexia som airer, var det 12. juni, 12. juni klokka 10 på Viafree. Det må dere få med dere. Nå går den på Viafree hver tirsdag klokken 12. Tirsdag klokka 12 på Viafree. Ja, det har begynt allerede, men TV-serien den begynner 12. juni på TV3 klokken 10. Nydelig. Cool. Skal vi kjøre et sånn Ottarop? Jeg vet ikke om du har fått med deg de ropene våre. Nei, det er veldig enkelt. Hver eneste avslutning på podcasten, så teller vi ned fra 4, 3, 2, 1. Ja. Og i kor så roper bare alle Ottar! Og så slutter det. Det er basically du, vet du hva? Kan jeg bare få si dere vet at Unni Rustad, som var den verste kvinnesakskvinnen i Norge, med Pornohagen, ja. Hun, det var sånn jeg fant yndlingsbandet mitt, Ran Ran, for de hadde en video som var så grusom og kvinneskikanerende og jævlig at hun ville forby den, så hun viste den, de viste den på NRK, Duran Duran Girls on Film. Ja. Og da bare tenkte jeg, da satt jeg 12 år, så tusen takk til Unni Rustad, Sirene, Kvinnefronten, for at jeg fant yndlingsbandet mitt, Duran Duran. Så det. Men vi må ikke glemme at hun poserte plutselig lettledd med Pornohagen noen år etter, men det er ingen som husker lenger. Dobbeltmoralen lenge leve. Vet du hva, Otto, vet du hvem de har som advokat, eller? Nei, Christian Ellen. Nei, de verste. Lippestad. Der hvor Goldigerne går, der hvor alle bitchene som lyver til snuten går. Oh, ja. Hjort. Oh, ja, så Hjort, de har Ottar og Goldigerne, og det er vel kanskje en liten sammenheng, men ok, nå tar vi kamper opp, eller hva vi skal ta. Ja, jeg tar det. Ok, er du klare? Ja. 4, 3, 2, 1. Ottar! Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Mannegruppa Ottar. Mannegruppa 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 Mannegrupp